vänster minus, grus fritt, 77. Trang kort, 4 venstre over bro, 30,5, 4 høyre minus minus, i bro. I kort venstre, 30, 6 høyre boks, 50, kort 6 høyre boks, 50, 6 venstre over krøn, halvlang, 40, spor 5 venstre pluss boks, halvlang, 30, 6 høyre minus, 60, kort 6 venstre pluss over krøn, 60, line halv 5 venstre pluss, boks åpne 40, de får slå kort, 15, 2 høyre pluss boks, de får slå kort 15, 2 høyre pluss boks, 15, kort til venstre minus minus boks, 20, 2 høyre boks, i kort 6 venstre pluss 77, line i smal halv 3 venstre minus boks, 50, kort venstre i kort 6 høyre pluss grus litt 50, line 2 høyre minus boks, åpner 30, kort 6 venstre 77, line til flat 5 venstre pluss halvang, åpner 40, nipper flat kort 6, 60, kort høyre pluss 50, spor kort 4 venstre, minus, minus, boks, 30, 3 høyre pluss, boks, spor, 50, kort 5 venstre pluss, boks, 80, kort 5 høyre, boks, slå, 30, halv 3 venstre, minus, boks, spor, 50, kort 3 venstre pluss, boks, spor, åpne 50, nyper kort 5, grus litt, hold inn 20, kort 4 høyre pluss, hold inn 20, slå kort 5 venstre, boks, kort 3 høyre, boks, til 3 venstre pluss, boks, 30, 3 høyre pluss, boks, 20, kort 3 venstre pluss, boks, åpne 40, nyper kort 5 pluss, boks, til line vinkel høyre, boks, 40, kort 6 høyre minus i kort venstre, 90, grus, spor, 3 venstre pluss, boks, halvang, 30, og line spor, kort 3 høyre pluss boks, 20, 4 venstre pluss, åpne spor 40, nyper grus kort 5, i krøn 30, clean kort høyre pluss, 30, flat kort 6 høyre pluss, 120, kort 6 venstre pluss, don't hold in 30, kort 6 høyre minus 20, line 2, venstre pluss, boks spor, åpner hold in, i kort 5 høyre minus boks, til kort 5 venstre pluss boks, 20, spor halv 4 høyre minus boks, åpne 77, lite krøn i 6 venstre, hold inn 30, line i 5 høyre pluss boks, 40, kort venstre over lite krøn, 60, flat kort 6 høyre åpner og nipper kort, 50, halv 5 høyre, hold inn i veinele, 40, flat 6 venstre minus, åpner lang, nipper kort 6 pluss, utgang til kort høyre 50, og halv 6 høyre 50, smal halv 5 høyre pluss, grus litt, 40, kort 6 høyre 50, og kort 6 høyre, boks 60, vis. Kort 6 venstre, boks hold inn 40, line kort 3 høyre pluss, boks 20, line halv 3 venstre minus minus, boks åpner 30, kort 6 høyre minus boks, 80, 6 høyre minus boks, hold inn 50, og kort 6 høyre minus igjen, boks 77, vis. Kort 6 venstre, grus litt 40, line 4 høyre minus minus, hold inn 40, kort 6 venstre minus, boks 40, kort 4 høyre minus, boks 50, kort 4 venstre, grus litt 30 og 2 venstre minus, boks 30, kort 5 høyre pluss, hold inn, til kort 6 venstre, boks til kort 5 høyre, til kort 5 venstre, kort 6 høyre 40, kort 4 venstre pluss, boks 50, twist, 3 høyre pluss, 50, dyper, hold inn 15, vinkel venstre minus rundt boks, til kort 4 høyre minus boks, åpne 40, nyper flett kort 6 minus, i kort venstre 100, kort 6 høyre 40, kort 6 venstre minus boks 50, og spor 4 venstre pluss boks 60, line halv 5 venstre pluss rundt boks, hold inn 100, flett halv 6 høyre minus 60, og flett halv 6 høyre minus grus litt 100, kort høyre 40 over bro, og kort 5 venstre minus, domt, åpne 5 pluss lang. Og åpne 6 over lite krønn, spor 50, nipper kort 6 minus, hold inn i kort 5 høyre boks, til kort venstre over bro, 50, grus kort 6 venstre, halv 4 høyre pluss boks, 50, 4 venstre pluss, nipper tidlig kort boks, til kort 5 høyre pluss boks, 50, og flert kort 6 høyre minus boks, 80, kort 6 høyre, 60, og 5 høyre pluss, hold inn, 40, kort 6 venstre minus over gupp, åpne 40, og nipper 6 minus halvang, 30, flere vinkel høyre veidelig boks, 60, line kort 5 venstre pluss boks, 60,
kort 5 høyre pluss Vauxhall inn 30 line halv 4 venstre minus Vauxhall inn I kort høyre 50 og line flat 5 høyre pluss halv lang boks 50 per 5 venstre boks åpner 100 kort høyre 80 kort venstre pluss 60 halv 5 høyre pluss boks 60 Kort 5 høyre boks, hold inn. I kort 5 venstre pluss boks, åpner og nipper kort 6 minus boks. 100. Oppskikane, kort 3 høyre I veien eller grus, 15 vinkel venstre minus. 20. Kort 4 høyre I veien eller domt. 120. Fast 5 høyre boks, hold inn. 40. Kort venstre åpner 40 og nipper kort over krøn. 100. Line kort 6 høyre minus boks åpner halvlang og nipper kort 6 utgang 120 kort venstre pluss på lite grønn 30 boks halv 4 høyre 40 5 venstre minus boks 50 kort høyre grus lite line flat halv 5 venstre pluss over grønn boks 50 halv 6 høyre minus boks hold inn 40 halv 6 venstre minus over grønn boks hold inn 40 kort 6 høyre pluss 90 boks halv 5 venstre pluss Hold inn I kort 6 høyre, åpner I venstre på grønn, 30 flatt kort høyre 100, slow kort 6 venstre minus boks, hold inn I skikane grus, kort 3 høyre, I kort 2 venstre pluss dom. I kort 3 høyre pluss I veidele, 30, kort 6 høyre grus litt I trang, kort 3 venstre I veidele boks, 40, trang kort 3 venstre minus dom, til kort 4 høyre minus. I kort 6 venstre minus 40, kort 4 høyre pluss 30, slow kort 6 venstre 20, krus 4 høyre minus minus 40, 6 venstre minus 50, nipper line kort, åpne 50, flat kort 6 venstre pluss 120, flat 6 venstre pluss over lite grønn 30, nipper kort 6, som åpner 100 over langt grønn, synlig 40, kort høyre pluss 50 og 6 venstre pluss. Åpner I midt på flatt grønn 90, kort 6 venstre pluss åpner 40, nipper flatt kort 6, kjøtt litt, åpner I lite grønn 60, 6 venstre minus halvang, godt utgang 50 og smal halv 5 venstre pluss over grønn holding, gjentar 50, smal halv 5 venstre pluss over grønn holding 30, kort høyre 120, kort høyre 77, og slow kort 6 høyre 40, halv 3 høyre minus 40, halv 3 høyre minus, åpner 20, og nipper kort 60, kort 6 høyre I oppstrang, kort 4 venstre over grønn, I 4 høyre nipper domt, kort minus, hold inn på grus, I oppstomt 5 venstre pluss, åpne 60, midt på grønn, asfalt 30, kort 5 venstre minus, kutt litt, I 6 høyre minus 40, nipper kort 5 pluss, grus litt, 30, kort 4 venstre minus, til kort høyre boks, 50, line I kort 4 høyre, grus litt, 50, Trang, halv 4 venstre, åpner halvang, hold inn, 40, kort 5 venstre minus, 40, og 5 høyre minus, 30, nipper kort domt, 30, kort 5 venstre pluss, 90, kort 5 venstre pluss, åpner 30, nipper slow kort domt, til line I kort 4 høyre minus, 30, 4 venstre over bro, boksbord utgang, 60, line I kort 3 høyre minus I veien eller boksbord, 30, kort 6 høyre, 180, Line, kort 6 høyre minus, boks hold inn 50, fær vinkel venstre minus, I veien eller boks. 120. Kort venstre pluss over grønn, kutt litt, hold inn 30. Og kort 6 høyre pluss over vei, 50. Kort høyre pluss over grønn, synlig 40, line I 5 venstre minus, boks hold inn 30. Line kort 4 høyre minus, boks 77. Slow kort venstre 40, kort 1 høyre pluss rundt ball I veidele. 60. Line kort 4 venstre pluss boks. Til kort 5 høyre pluss. 40. Og kort 5 høyre pluss grus litt. 30 kort venstre over mål. 150. Ni, 20, 9, uoppsett.